Hjärtligt välkommen till Fortnite. Det var det ena ting jag inte skulle säga. Jag ska inte säga det. Hjärtligt välkommen till GeoGuessr Battle Royale. Alltså, hallå? Och till er som inte vet det, GeoGuessr är ett spel jag har spilt länge. Alltså, jag har i gamla dagar, låt oss säga, så lastade upp massa videor. Och jag är lite grann geografinärt. Så, jag kommer inte till att avsluta denna videon förrän minst en seger i Battle Royale. Kort og greit til de som ikke har vært borte det, i GeoGuessr så blir det plassert et random sted i verden på Google Maps, og så må du rett og slett bare finne ut hvor du er. Ok, jeg tror vi bare hopper inn i det. Vårt første game med Battle Royale. Her går Jason, Eve, ok, jeg trenger ikke å konsentrere meg om de andre. La oss konsentrere oss om å finne ut hvor vi er. Altså, i GeoGuessr så er jo poenget... Vent. Nå må ikke jeg skravle for mye. Nå må jeg faktisk finne ut hvor vi er. Her er det sånn at du har tre liv, og så må du finne ut hvor du er. Hvis du tar feil for mange ganger, så rykt ut. Ikke sant? USA var feil, det ser du der. Det var heller ikke Japan. Hva er det her for noe? Ok. Her vil jeg ikke tape. Hva er det som har blitt gjettet? Det er ikke... Vet du hva? Jeg viber litt grann. Med. Altså. Oh, we're off to a hot start, boys. Altså, smash like på denne videoen, fordi... Åh, mer av det der. Jeg bare hadde det på følelsen. Jeg har spilt... GeoGuessr masse, ok? Så hvis jeg klarer noen runder her som ser ut som jeg har installert en X, sverger jeg, jeg har ikke det. Thanos car? Thanos car i GeoGuessr? What? Skal vi se, hvor mange er det som kommer til å komme videre? Det ser ut som Spence, du sliter litt. Tom har allerede røket ut. Ah, Panama. Det er jo ikke Panama. Hva i all verden? Ei, neste runde, ok. Dette er intenst, det går quickfire. Kom an. Ok, her er vi mer ute i skøven. Dette er ikke... Det kunne vært... Jeg tror ikke det er Norge. Det er ikke Norge. Jeg tenker umiddelbart Østeuropa, noe sånt som... Kanskje ikke Romania? Slovenia kan være. Det kan være Serbia. Hva slags etnisitet har dere? Ja, ikke sant? De ser europeisk ut. Norge er det ikke. Det er jeg ganske sikker på. Skal vi... Nei, jeg skal ikke ha alt for store baller enda. Men jeg sier ting som Serbia, Slovenia, Slovakia. Noen sånne ting. USA er det ikke. Det kan være Romania, men hvis jeg får et lite klu her, noen ting å gå på. Det var ikke Sverige, ok. Folk er i hvert fall like lost som meg, om ikke enda mer. Men vi må komme oss ned et sted der vi kan se et skilt. Eller skal jeg bare gjette, prøve å ta seieren? Ikke sant, der har vi noe som ligner de språkene jeg snakket om. Så hvis jeg for eksempel, ta Serbia, det er kanskje litt safe. Ikke Serbia. Hva med... Skal vi gønne Slovakia? Da er det bare en gang til å... Åh! Come on! Kom igjen! Let's go! First game, first win. Nei! Åh, det var en som klarte det. Det var en som klarte det. En til. Åh, ok. Men, åh. Dette er bra. Dette er bra. Vi er i form. Vi er i form. Åh, GeoGuessr, det strømmer tilbake. Det er en sund siden jeg har spilt, men her er vi. Da står det mellom oss to. Mann mot mann. Come on. First game, first win. Det må jo være tidens flex. Ok, hvor er vi her? Fjell. Det ser veldig flott ut. Vi kjører på venstre sida her. Han har lokket det. Det er ikke bra. Det er ikke bra. Det burde kanskje jeg også gjort bare på noe random. Bare på... Det var... Storbritannia! Er du... Ok, la meg prøve noe. I tilfelle han... Siden han prøvde. Ok, det er ikke Sør-Afrika. Greit. Kjører de på venstre... Nei, vet du hva. La meg heller prøve å gjøre noe ut av det her som... Ikke Storbritannia, han må jo være helt ute og trille. Ok, hva er det her? Han tok feil på... Hvis vi begge tar feil, så går det bra, alt om å si. Ok, det er i Afrika. Det er i Afrika. Clean water. Hva med sånn... Kenya! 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 Kenya, Kenya, Kenya! Haha! Let's go! First game, first win! Ah! Er det... Altså, dette er jo... Litt trist i det store perspektivet, men at det går an å være så glad over et spill, vet du hva? Jeg tar det. Null stress. Joggedress. Vil han være med igjen, eller er det en ny lobby? Mr. Worldwide spiller vi mot Pitbull. Ja, men da er vi jo ganske godt i gang. Hva med to på rad? Kom an. Bring it. By the way, utfordre hvem som helst. Norske YouTuber, hvem som helst kan utfordre meg GeoGuessr. By the way, jeg streamer GeoGuessr, blant annet. Så stikk innom stream mandag og torsdag klokka 20.00. Ok, her må vi konsentrere oss litt. Jeg tenker sånn Israel, umiddelbart.
Det er nok Israel. Jeg tenker det er Israel. Ok, da blar vi inn på kartet. Israel, bra. Det var riktig. Nice. Ok, da røyker vi i hvert fall ikke ut. Jeg tror faktisk den første runden er sånn at hvis alle får det riktig, så er det ikke den som er tregest som ryker ut. Altså, da får du på en måte grace første gangen. Men andre gangen, hvis du er for treg og alle får det til, og ikke du, da er du ute. Her sto det ISR, så jeg tenkte sånn, det, ja, det er israeli triathlon. Et eller annet. Ok, de driver med triathlon. Ja, men kult. Og så må dere gjerne kommentere og like videoen hvis dere har lyst på mer GeoGuessr, for det er noe jeg er veldig gira på å lage. Så bare kommenter og like. Ok, hvor er vi her? Vi er ute på... Vet du hva? Jeg tenker Asia, umiddelbart. Mm, gjør jeg det? Ja. Ja, ikke sant? Jeg tenker... kanskje Japan. Nei, litt... Jeg så et skilt her. Jeg så et skilt. Der, vet du. Nå kan jeg se på skriften. Ja, jeg tror det er litt lite sannsynlighet for at det der er... Oi, skal vi gå dit? Det er litt liten sannsynlighet for at det... Nei, det var ikke Japan. Ok. Jeg tenkte kanskje at det kunne være Sør-Korea, men så så jeg på skriften, og det tror jeg ikke det var. Det var ikke blitt slått ut her, da. Det kan være Taiwan, det kan være en sånn curveball. Det kan være Korea. Sør-Korea, jeg tror ikke det er Nord-Korea. Men... Her må vi være konsentrert. Ok, skal vi tippe Sør-Korea? Vi må. Det var riktig. Ok, jeg skjønner ikke hvorfor jeg nølte, men et triks med å finne ut om det er Sør-Korea. Hvis du ser på språket, og du ser mange sirkler, så er det ofte Sør-Korea. For de har mange sirkler i språket sitt. Men på det skiltet så var det ikke så mange sirkler. Så tenkte jeg sånn, ok, kanskje det ikke er Sør-Korea. Men ja, jeg måtte si, for jeg vil ikke ryke ut på å være tregest. Topp 5? Topp 5. Ok, her ser jo litt grann sovjet ut. Jep, det gjør det. Skal jeg... Vent, få se på etnisitet. Hvis det her er Mongolia... jeg er spent på hva han gjetter. Liksom, Russland føler jeg liksom er for enkelt. Jeg vet ikke om... Oi, eller er det det? Skal jeg bare... Ok, ok, ok. Kanskje vi bare må... Ok, det var Russland. Jeg var livredd. Jeg så bare folk begynte å gjette det, og så var jeg sånn, ok, da må jeg bare ta det. I tilfelle. Å nei, Mr. Worldwide. Come on, Pitbull. Du burde være bedre enn det her. Fun fact. Jeg begynte faktisk å lære meg russisk. Jeg lærte meg det cyrilliske alfabet. Bare på grunn av GeoGuessr. For at jeg ville kunne tyde skilt som sånn her. Altså, det står mellom Mr. Worldwide og Bretzik. Kan du klare å komme deg videre? Kom. Hvem kom videre? Nei, Pitbull er knocka ut. Åh, rip. Ok, hva har vi her? Dette ser jo amerikansk ut. Umiddelbart veldig amerikansk. Men nok en gang, er USA for lett, eller er det... SC, har det med South Carolina å gjøre? Har det noe med... I tilfelle? Ja, ok. Vi har tydeligvis fått Russland og USA. Jeg måtte bare... Ok, nå er vi inn... Åh, hva skjer her? Nå er vi inn på et kjøpesenter. Er det lov? Ok, hva... Ultratin, blablabla... Det er engelsk her, men så er det samtidig... Det kan være. Det kan være Arabiske Emirater. Det kan være Arabiske Emirater. La meg teste Amerikanske Emirater. Ja! Vi kom oss videre. Vi kom oss videre. Hurra. Ok. Hjelp, det her er intenst. Ok, to for to. Jeg må komme meg dit. Kjapt. Nei, jeg vet ikke hvor det er. Hvorfor vet jeg ikke hvor det er? Viejo. Spania. Madrid. Jeg tror jeg vant. Det sto Madrid. Jeg vant! 2 for 2! Kom an, folkens! Noen må gi meg en challenge her. En gang til. 3 på rad. Null stress. Nå skal jeg ikke bli for høy på meg selv. Jeg sier ikke at jeg kommer til å ta det her hver eneste runde, men la oss se om noen av de her kan gi meg en utfordring. Det kan jo bare ikke være. Ok, hva står det her? Woodlands. Jeg tror det var et skilt der borte. Oi, skjønt. Hvorfor er det samme på... er det sånn Indonesia eller noe sånt? Jeg tror jeg kan ta litt tid på den første. Oi, noen har tatt det allerede. Her burde jo være greit å finne ut av. Men jeg er litt skuffet over at jeg egentlig ikke har tatt det allerede. Ok. Skal vi gønne Indonesia? Det ser ikke helt Indonesia ut, men litt... nei, det er jo ikke det. Ok, jeg må back to the drawing board. Nei, nå begynner folk å finne ut. Nå er det litt panikk. Skal ikke gå fra 2 seire på rad til å ikke finne ut. Er det Australia? Lesotho? Hvorfor i all verden?
Nå er jeg ganske redd her. Hvorfor finner jeg ikke ut? Project State. What? Unnskyld? Unnskyld? Hæ? Er det Japan liksom? Hæ? Nå skjønner jeg ingenting. Vent, det er asiatisk her. Det er... Hæ? Åh nei, kan det være Taiwan? Men da burde jo ikke folk finne ut så kjapt. Nei, det eneste jeg har er Taiwan egentlig. Jeg må bare gjette. Får jeg ikke lov å gjette? Hæ? Nei, jeg får ikke lov å gjette. Åh nei. Åh, er jeg dum? Eller er jeg dum? Altså, jeg tok Indonesia først. Men Singapore er en egen... Det gjelder som egen, på en måte, stat. Så det er på en måte Indonesia, men... Men, hvor fort klarte folk det? Var det noe jeg gikk glipp av? Ok, vi må ta en til. Vi må ta en til. Er det matchmaking? Siden det tross alt er Battle Royale. Jeg merker liksom, jeg vant to på rad, og så kom jeg dit, og så klarte de det på 0,nikst. Nikst, faktisk. Her tenker jeg enten Schweiz eller Østerrike. Kan jo være Tyskland. Kan være Luxemburg også. La oss gå for Østerrike. Det er den viben jeg får. Østerrike. Nei, dette er litt for stert. Jeg innser at jeg er litt grann for GeoGuessr nerd. Jeg savner Lidl. Jeg vet ikke om Lidl fortsatt eksisterer i Norge. Kommenter hvis det finnes en Lidl i nærheten av deg, og du har vært på en Lidl. Det er bra butikk. Kjøper Capri-sonne der. Uff. Også sånne, hva heter det? Dette er sånn pick-up-kjeks. Åh, det beste godteri i verden. Sånn seriøst. Ok, nok om godteri. Hvor er vi her? Vi er ute i skauen. Dette er ikke Norge, tror jeg ikke. Selv om jeg ikke skal si at det er umulig. Det er også litt kjipt når det er sånn i midt i bursen. Vent, flagg, vimpel. Finland, tror jeg er ganske sikker på. Det tror jeg er Finland. Dette må være riktig. Kom an. Mumitroll. Vær så snill. Hvor lang tid må det gå før? Nei, det var feil! Hæ? Estland? Estland. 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 Hvordan kan det ikke være... Hæ? Ok, nå må jeg slappe helt av her. Det er hvitt og blått. Hvorfor i all verden er det ikke Finland eller Estland? Jeg har bare ett. Jeg kan gjette en ting til. Jeg er på svenske grenser, liksom. Hvorfor i all verden? Skjønner jeg. Ok, hva står det på det skiltet der? Det er ikke Norge. Jeg kommer til å vente litt til, men da må det jo være Sverige. Ok, Sverige. Kan noen fortelle meg hvorfor det var finsk vimpel? Eller var jeg blind? Ganske sikker på at det var finsk vimpel. Er det lov? Hvor er vi her? Her ser det ut som vi kan være litt innlåst et sted. Oi, oi, oi. Ok. Ja. Ok, blått. Litt sånn greske vibes. Etnisitet, samtidig så kan det være turister. Så man vet jo liksom, språk. Hebraisk, arabisk. Ok, da tenker jeg østen et sted. Men... Oi. Ok, så fransk. Altså, det her er long shot. Men... Det kan være Algeri også. Oh my god. Altså, hvis ikke du har trykket liken da, så vet ikke jeg hva mer jeg må gjøre. Altså, jeg sverger, jeg har ikke lastet noen heks eller noen ting. Det her er, jeg er så fransk, og jeg vet at den delen av Afrika, der har de det tekstspråket, og de har også fransk. Så Algeri og Tunisia, står det fuck police. Ja, de er ikke så glad i autoriteten her heller. Men, ok, det var flere som fikk det. Så... GG. Kom an, Viggo. Dette må du klare. Dette er for dårlig hvis du ikke får det her til, Viggo. Viggo røyk ut. 4 igjen. Ok, her er vi. Her er vi midt ute i bursen. Hvor? Oi, oi, skilt. Kamera er viktig. Ikke sensurer skilt. Tutume. Kan ikke si at jeg vet hvor jeg er, men jeg tenker sånn. Vet hvor i verden, forhåpentligvis. Hvilken verdens del. Kan være Sør-Afrika? Nei, jeg får ikke helt Sør-Afrika-vibes, egentlig. Jeg får litt sånn mer sånn Botswana. Men jeg er jo på hovedveien. Ey, girlband, please. Slutt. Ok, det er ikke Sør-Afrika. Vi har bare plass til 3 her. Jeg vet ikke hva du har sett, girlband, men kudos. Noe har du sett. Ellers har du bare gjetta. Dette er ikke bra. Dette er ikke bra. Her må jeg bare gjette. Hva om jeg gjette Botswana? Det jeg tenkte. Nei! Åh, det var Botswana. Men det var for treg. Der har du typisk Battle Royale. Jeg må være kjappere. Jeg må gå for magefølelsen.
det er irriterende. Jeg vil ha en seier til. Åh, det er kjipt. Og så når jeg sa det med en gang. Ok, ett game til. Kom an, der klarer vi. Vi klarer å vinne. Vi kan ikke la det være den eneste... Eller de eneste to seierne vi har fått. Bare her. Ok, kult kirkebygg. Tenk sånn... Romania. Østblokk et sted. Romania. Så er Romania. Jeg mente Romania, men... Ja. Litt vanskelig å komme seg ut på. Vet du hva? Jeg skal faktisk være såpass... Og bare... Skjønner du? Altså, det er... Det er nesten... Jeg blir nesten skremt. Jeg skal begynne å bare gå på magefølelse. Og så bare gønne på. I hvert fall det første. Please, si at jeg klarer det, og ingen andre klarer det. Nei, tangui. Slutt med det her. Fem stykker har klart det. Hvor er vi her? Dette er... Nei, jeg skal ikke si at det er Lesotho. Jeg skal ikke dra ut den med en gang. Men hvem vet? Eller skal jeg være dum i hodet? Og bare gønne på med Lesotho? En har tatt det. Og det var Gwen. Jeg skal ikke være dårligere enn Gwen. Ok, det var ikke Lesotho. Her begynner å haste litt. Jeg har ikke sett noe. Så da har de sett noe som jeg ikke har sett. Kan være Amerika. Kan være alt. Kan være Australia. Eller vent. Nå har jeg ikke følt med på hvilken vei... siden av veien de kjører. Det har vært litt dårlig å pugge det siste også. Faktisk. Ok, her. Her er det. Det her er Afrika. Sør-Afrika. Yes. Stemmer. Altså, Doornkop og Koster og R52. Det er veldig Sør-Afrika. Gammel nederlandsk koloni. Ei! Topp tre! Topp tre! Ok, hva står det her? Åh, dette kan være... Gå kjapt. Hva står det her? Uta med november. Dette er jo... Ekstremt! Hvor masse informasjon. Men hvor lite man kan ta ut fra det. Det er jo... Oi, er det flagg? Er det flagg? Mek! Åh, nei! Det der er vondt i følelsene, faktisk. En gang til, jeg kan ikke gi meg på det. Jeg må rett og slett bare bli kjappere. Reaksjonstiden må være on point. Altså, hvis jeg kan bli profesjonell e-sportutøver i GeoGuessr, så sign me up. Ok, hva har vi her? Ok, der har vi den der scenen som jeg snakker om, som de ofte har i litt sånn østblokk land, men ikke så masse i Romania. Oi, her har vi tog. Kan jeg finne ut mer? Ok, her, for eksempel det her skiltet. SI. Oi, nå står det stille. Serbia. SI Serbia? Jeg tror kanskje det. Nei, vent da. Slovenia. Åh, der holdt jeg på å kaste det bort. Fordi Serbia er SR, tror jeg. Det er også et tips hvis du er ute etter å spille GeoGuessr, Battle Royale eller hva som helst. Veldig ofte nettadresser. Pugg dem. Ok, det er noen som har hetet Norge og Sverige. Og der rykte en person ut. Det var kanskje like greit. Det var faktisk bare fem som klarte det. Så her er neste. Nok en gang mye åker og slette og ingenting. Litt mindre Afrika-vibes enn vi hadde i sted. Noen som allerede har gjettet. La oss se om det er riktig. Jeg så et skilt. Alright. Vet du hva? La meg gå for Australia. Jeg tror det er på den siden av verden. Der har vi det. Det er noe med det. Er det bare oss tre da? Eller kommer det en siste? Pedro, klarer du det? Kom an, Pedro. Det er ikke India. Hva er all verden? Ok. Topp tre. Let's go. Pallplassering. Nå skal vi vinne. Ok, la meg fokusere. Kom an. Her må jeg bare ta viben med en gang. Hvis jeg trenger... jeg skal sette på etnisitet blant folk. De ser asiatisk ut. Skal jeg gå for? Korea, Japan... Vet du hva? Mongolia. Let's go. La det være riktig. Please. Det kommer til å føles så godt hvis det er riktig. Men la oss fortsette å se... Det var feil. Det kan være... For det er... Kanskje det er russ? Nei. Vet du hvor jeg tror det er? Det kan være her. Fyttegrisen. Dette er sterkt. Det var en som heter det. Kyrgyzstan, ok. Ok, her må vi være kjapp. Lynkjapp. Her skal vi vinne. Jeg ser russisk. Skal vi gønne på med Russland? Kanskje vi må. Lock. Jeg må bare ta det, i tilfelle. Hva står det her? Tork.com. Kom an. Dot com. Hvorfor det?
Jeg ser noen farger der som sier Ungarn. Kanskje det er ikke berettiget i det hele tatt. La meg prøve Ungarn. I tilfelle er jeg veldig redd for å tape. Kan jeg? Nei, vent da. Bulgaria, kanskje? Nei. Jeg må komme ut på veien. Hvorfor? Jeg trodde jeg skulle ha tapt allerede. Hva kan det her være? Der er enda en Google-by. To av dem. Flagg. Det er flagg. Rødt og... Snakker vi... Hva i all verden snakker vi? Det er russisk. Det er... Er det der i deltatt et flagg? Vi begge to sliter. Please, ikke få det til. Det der er jo... Gir det der meningen i deltatt? Jeg er livredd. Vent da. Det er jo... Let's go! Vi klarte det! Jeg skjønte ikke hva det flagget var, men helt til slutt så fant jeg det. Oh boy. GG. High score er det... Se der. Første GeoGuessr-video. 3 seire. Si meg en annen video som har klart det. Jeg utfordrer alle sammen. Enten det er du som har lyst til å bli med på stream, eller om det bare er norske YouTuberer. For all del kan gjerne komme YouTuberer fra Nederland, eller Lesotho, eller Singapore. Men hvis du har lyst til å se mer GeoGuessr på kanalen, så må du trykke like, kommentere under her. Også, selvfølgelig, abonner på kanalen. Altså, hvis du ikke har gjort den, hva? Har du ikke abonnert den da? Hva i all verden? Altså, jeg bare nevner det. Det er helt gratis, og du kan ombestemme deg når som helst, så hva er det å tape? Men uansett, tusen takk for at du så på videoen i hvert fall. Det setter pris på. Så ses vi i neste video, eller stream. Takk for maten.